Ja, vi tar den här. Tappar man en. Ja, men den läcker. Jag tar två av dig för 50, man. Ja, fan, du är... Ja. Du hoppar bakom mig. Nu är det sprätt. Då tar upp short. Okej, men vi ska gå med. Kan du göra något för oss, va? Wow. Jag har massa lager rom. Uge. En pushet opp min, da. En opp på topp min. Pushet B. En til opp på topp min. Stemmer det? Du ser ikke der lenger. Det da. Da han lagger, man. Er noe med. Hæ? Han har kitt! Nooo... Altså, hold han han! Vent, det er bare safe. Short. Var short? Ja, han er short. Vi svinger sammen, så vinner jeg 100%. Vi kommer høyere nå, Gandalf. Jeg tar 3. Jeg legger Molly foran side. Jeg går an til smoke. Nice. Nei, kanskje. Jeg er vinn. Jeg så det eneste jeg er vinn. NT, NT. Bøste mål. NT. Du tar han jo også. Jeg må ta på. 25 tapp han. Oi! Åh, haha. Bra multi. Fikk han det rett opp, faktisk, han da. Der var det bare, ass. Reflex idio. Ja, fort. En inne B. Kan han dø? Ok. En inne B, i hvert fall. Som jeg så. Kitt, der. En vindu. Deilig. Jeg venter på dere. En platt. Platt for. Platt også. Nice. En backup mot short. Jeg ser ingen på høyre siden av site. Flasher over site mot Gandalf. Fra lang. En Gandalf. Nice. Eller en. Short. Jeg er jo nede, eller? Nice. Å, det er sju skudd, ja. Fuck, det ligger AWP rett under det, Erik. Ah, fy faen. Skarter det her jeg tenker med. Mhm. Jeg skal finne ut hvordan det er. Ute, tror jeg? Ja. Jeg er så vidt, jeg. Takk bak deg. Bra. Gjennom smoken. Det må jo være kødd. Hva den gir. Nå flere. Er det good? Ja. Ja, på seg, ja. Du er jo villemoen. Ja, det var flaks, da. Nei, det er bare skills. Mikrofon mute. Fortsett hello. Flash han! Ah, kom inn. Den flashen der var jeg kvidd i hvert fall. Du var det? Ja, jeg var krett. Ja, det var digg. Jeg kommer opp mot det nå. Ja, da sitter han og short, jeg. Ja, de kommer nå. Pausa. En ut. Siste også, ja. Bra, boys. Let's go, let's go. Ja,
Nei, ingen holder. Pass på tønnen, så. Det er små kontroll der. Jeg sitter der nå. Død tønnen. Vindu, vindu inn. Gikk tilbake. Ok, Nes. Gikk på Erik. Gikk på Erik. Nær sight. Du kan bare spille wing. Begge kan gjøre det. Over meg. Platt, platt. Da ser han deg. Nei vel, 10 HP. Nice. Det er så dumt faktisk. Han var seik. Ah, 41 i 1, ja. To mid. Short. To mid and short. To mid and short. En. Gap i den smoken der, tror jeg. Ute mid, ute mid. Kom bak til det Mikrofon muted. Jeg er så dårlig. Jeg er så dårlig. Du sa ikke begge setter. Jeg er så dårlig. Ja, det er my bad. Jeg gadde jo frikken. Om det ikke var det, er synd. Ja, nice. Jeg har ingenting. Gjennom smoken. Åja. Oh, ok. Nei, sorry. Jeg var ikke på. Avdeling? Godt spørsmål. En av de siste tre. Victim, er det de mikke... Han fikk timing! Ja. Du bytta sikkert ikke M4. Har du bytta M4, eller? Ja. Ja, flink. Nei, faen var sjukt. Lang etterpå. Bak, du, ja. Bang, bang. Utbang. Utbang. Rar vinkelbank. Og en til bak meg også. Stopp. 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 Det var fint, tror jeg. Førte. En ABC. Ja, bare chill. Det var en kommis da. Brain? Åh, shit. Åh, kan... Jeg som åpner døra. Åh, ja, ok. Du kommer an. Backover, backover. Så Kevin vil åpne døra. Masse nye. Nei, da. Kan flash over i syne? Nei, smaker. Nei, faen, jeg kusser skjermen. Boy, ha det. Hæ? Han knuste faktisk skjermen, så. Ja. Ok, kan flashe. Vent da. Kjør. Skå han i tunnelen nå. Han kommer ikke tilbake, tror jeg. Nei, han knuste skjermen. Ai, ai, ai. Bare jeg vant den. Nice, bra. Hvis han hadde så det. Ja. Ja. Du kommer til Free Fire der. Fy faen. Ja, det er jo faktisk. Hvordan, Moen? Hvordan knuser du skjermen? Hvordan? Default. Oi, der ja. Noe du ønsker å kommentere på den målen igjen? Mikrofon aktivert. Jeg gjør det. Du hoppet og droppet målen. Ja, jeg kommer til G og H samtidig. Faen, hvem er det? Faen, altså! Jeg ser den ikke. Faen, må jeg gjøre, altså. Ah, ja. Good half. Meget, meget.
Han lander foran deg. Jeg flasher til deg. En til mitt. Piker han bak i mitt. Hva var oss på monster, Jan? Hæ? Han kan ha gått og sprunget til som til monster allerede, liksom. Ja, men han piker han. Banana. Åh! Jeg har 29 oppå. Sverget du, bananas? Jeg tror du hørte fan fra Jan sitt POV. Kanskje det? Nei. Jeg tror... Hva siste? Det var mye rart her. En gang nesten. Åh, ditt pamma det! Kan du smoke det av? Jeg har ikke så smoke! Banana tror jeg, jeg tror det var noe. Jeg tar liquid da. Eller så vet jeg det. Ok. Jeg har en banana. Ja, han kom til å klære meg. Han kom til å gjøre det. De vondige det. He dead. Han spotte meg, ja. Ja. Vent til default. Derfor er det høyt over sted. Sight, sight. Default, default. Ja. Falken! I regret my decision of spamming der. Ok. Veldig, boys. Veldig, veldig. Gå niks på faen for et game. Jeg har så flett ned, boys. Jeg har så flett ned, altså. Joink! Det her er hjemmebanen! Vi taper ikke bort der! Jeg har pullet til rette, altså! Jeg elsker mikken din, boy. Ja, den er helt nekt, da. Det som vi tar. Tre, opp, en opp, en sånn. Crouch. Jeg må fly. Vær! Ja, de kommer jo opp. Ja, de kommer opp rampe også. Ja, men da surer vi oss bare. Nei! Han er ute med. Jeg sier det. Bakke. Gutta. Gutta bakke. Push han, Brage. Gå da, Brage. Skyter jo på han da. Gå, Brage. Gidde ramp da. Spurt han her. Kuss. Ser du? Dårlig stemning på ham med. Han hopper ned. Wow! Jeg kaller ingenting, Brage. Bruk smoken på meg. Smoke meg da, Brage! Jeg sa jo du skulle... På side. Ja, tok en. Prutta din... Det var svittig. Svel, jeg husker at det var gorillaen fra Kristiansand Dyrapark her, unnsluve. Der er gutta mot oss. Akkurat tidlig opp siden. Ok. En uten side, kan pike dere. Du, nei. Det er på en ting da nå. Ace, ja. Lite ace. Liten ace bare. Ja, det er lite ace. Må tjene noen gang. Må tjene noen gang. Ja, kan vi skille meg i hålet? Vent til. Boks. Dere er så dårlige, faktisk. Hallo? Vi ble jo dinka, bare. Det er så... Nei, kan du komme og ta? Ja. Ja, men jeg er litt... Han er død. Åh, nei. Minus 50, så heter det. Det er spreadet til helvete, og jeg driter han. Du gikk jo feil vei, da. Ja, jeg tørte ikke å pikke venstre siden, da han er setet. Så du dør alle i bolig. Ja. Det er brutt, da. Han bare viste kukka seg, Victor. Ja! Hopp! Jeg trenger hype, man. Det er det som er greit. Vi er klart. Ja. Har du klæret Cloud nå, Borge? Altså... Nei, ok. Dere kommer bak. Nei, han ser det. En er lav. Så Sandberg og Fiken. Det er
2 B. 3 mot, 3 mot B, 3 mot B. Det bara en av, Go, go, go! Jag har HS, tror jag. Okej. Okay. What the hell? Ja, Alex, ja, vi kommer igenom honom. En seta. Jag väntar. Ja. Den så high den flashen där. Ja. Bond was fun. Han är cloud, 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 cloud. Han är helt uppe. Det var lätt, boys. Det var kämpigt. GG easy. Funkar som fan. Ja, det funkar ju. Å nei! Det var da få bomba, ikke? Ja, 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 men da funker det rett. Bygge momentum. Nice! Nys på jobb. Det var nesten da, boys. Er det dags? Det var litt yellow, let's go. Dashback smitten. Ja. Det er grunn til dashback. Jeg vet ikke, ser du hvor tagget min er fra meg til? Ja. Ja. Gode minner, gode minner. Sandbags. Oh my god, Mølke! Hva er beautiful day! Jeg fikk et kit til deg. Jeg kan flashe. Jeg synes det er gøy at jeg har en til. Sving ut. To, to. En til. Wow. Okay. Ja, han bare svinger min øyne. Jeg vet ikke helt hva jeg gjorde nå. Gå oss med inn i vinduet. Jeg har selvfølgelig en camera i smoken. Jeg er nede allerede, jeg. Kan være i smoken i ramp, liksom. Nei, han er ikke det. Det er en i rampa, tror jeg. Får ikke gjennom. Jeg så en. Ok. Close meg. Oi, det var nesten choke. Skal jeg ta åpning, Nys? Nei, ikke vinner den. Åh, nice. Det var jo lett, boys. Bra... Gert. Greit å dominere et game og ikke ha blitt dominert. Ja. Jeg vant et game. Woo!